Bess klemte hånden min da vi landet på den lille flystripen. «Wow!» utbrøt hun. «Tenk at vi endelig er fremme!» De blå øynene hennes lyste, og hun smilte med hele ansiktet. Jeg var like lykkelig selv. Bess, George og jeg skulle tilbringe en hel uke i en av Costa Ricas regnskoger. Vi var en del av en gruppe på 12 frivillige, som sammen med 3 forskere fra River Heights Universitet skulle studere turismens påvirkning på dyrelivet. «Vi kommer til å få en helt utrolig uke», sa jeg, og samlet det rødblonde håret mitt i en hestehale. «Sikkert», sa George, «men akkurat nå er jeg mest opptatt av å komme meg ut av dette flyet.» Så fort piloten hadde stanset flyet, reiste George seg for å strekke på beina. Åh, hvem kunne ane at reisen til Corcovado Nasjonalpark skulle ta så lang tid, sa hun. Dan Margolis, en lang og kjekk miljøforsker, hørte hva George sa og korrigerte henne vennlig. Ja, men vi er ikke riktig fremme ennå. Åh, ikke si at vi må gå ombord i enda et fly, utbrøt hun. Dette var jo det 3. i dag. Dan ristet smilende på hodet. Nei. Vi har bare en drosjetur igjen. En drosjetur? Gjentok George. Det klarer jeg. Hvor langt unna ligger hotellet? Ja, drøye 6 mil. Men ettersom den eneste veien dit er en smal grusvei som går gjennom regnskogen, tar det minst 2 timer. 2 timer? Spurte Bess og utvekslet et trøtt blikk med George. Jeg forsto at venninnene mine var slitne. Vi hadde forlatt River Heights mange timer tidligere, og det føltes som om vi hadde reist i flere dager. Men så fort jeg steg ut av flyet, var all trøtthet som blåst bort. Vi hadde havnet i paradis. Det dype blå Stillehavet klukket makelig på vår høyre side, og til venstre for oss lå en frodig, tropisk regnskog. Fargerike fugler fløy over hodene på oss, og en vidunderlig strand med myk sand strakte seg langs kysten. Jeg trakk inn den friske luften og nøt av solens varme. Hjemme i River Heights var det full vinter, og jeg syntes det var fantastisk å få en ukes ferie fra kulde og snø. Mens resten av gjengen gikk ut av flyet, tok Bess på seg solbrillene. «Jeg visste ikke at det var så vakkert her!» ropte hun. Dan pekte på et tre i nærheten. «Se, alle sammen!» sa han. «Vi har publikum!» Jeg løftet blikket og gispet. På en av de høyeste grenene satt 4 små aper og stirret på oss. «Er ikke det der kapusina-aper?» spurte jeg. «Bra gjettet», svarte Dan og smilte til meg. «De er lett å identifisere, takket være fargetegningene. De er de eneste apene i regnskogen som har så karakteristisk hvitt ansikt, hals og bryst, og så mørkebrun kropp.» «Som en cappuccino», la Bess til. «Med det hvite melkeskummet øverst og den mørkebrune espressoen nederst.» «Nettopp», sa Dan og tok på seg et par pilotbriller. Da jeg tok fram kikkerten for å se nærmere på dyrene, oppdaget jeg at apene var begynt å klatre nedover til de lavere grenene for å kunne se oss bedre. Jeg hadde aldri opplevd noe lignende. «Merkelig at de ikke er redde for oss», kommenterte George.